Hei sammen folkens, og velkommen tilbake til en ny video. I dag så skal vi spille litt mer Wingman på mappen Overpass. Så dette kommer til å bli spennende. Så da ses vi når denne her warm-upen er ferdig. Hei sammen folkens, nå er vi in game. Let's go, se om vi vinner. Jeg håper at vi vinner, så let's go. Wingman 2v2. Let's go. Håper aimen er litt bedre enn hva det går, fordi aimen min i går var helt shit. Bare sier jeg deg. Det var helt shit. One of us monster. Maybe toxic. I'm throwing fire. Terrorists win. Okay, jeg vet ikke helt hvordan Nicky, jeg fikk en headshot der, men fuck. Åh, han fikk en headshot på meg, det var faktisk ganske lucky av han. Laying down smoke. Okay. Terrorists win. Yeah, but. Oh, that actually looks great. Okay, boom, man. Counter terrorist win. Laying down smoke. LOL, jeg headshotet han gjennom øyget da, jeg bare, pjom! Jeg har hørt den skopa, så det bare er precision, ja boy! Mann, I'm on fire! Jeg ble flashet så skjøyt han. Går det bra der? Thank you.
incendiary. Åh, klarte å scope ut. Nå, please. Da fake land da. Åh, GG, det var velfortjent GG. We're going home. Yes. Så, da har vi fått det gjort. Så hvis dere likte denne videoen, sett en tommel opp. Hvis dere ikke likte den, sett en tommel ned. Men som alltid, vi ses i en ny video. Peace out, og ha det bra.